Men nå Revolvermagasinets vitsesider. første vits. Har du hørt om han han Finn som kom inn på kiosken, og så spurte han bak disken om si meg, har du sjokolademus? Ja, ikke det her slik. Det var det. Det var ikke sånn. Ja, vent det. Det var nesten sånn. Ja. En fin som kom inn på kiosken, så sa han: har dere sjokolademus? Ja. Annen vits. Svensken og norsken og dansken som hadde en gris i kjelleren som de skulle jage ut. Og så gikk dansken først ned. Så feis grisen ut, og så ble det fryktelig lukt. Jeg måtte bare springe ut igjen. Ja, så svensken sin tur da, sprang han ned. Grisen feis, og der svensken kom ut aldeles blå i ansiktet. Så går norsken ned, så fisk norsken, så kommer grisen ut. Det gikk artig. Tredje vits. Du vet, inne på Verdalen så er det sånn infantilleriet, tror jeg det har sånn øvingsbane der. Så på begge sider av øvingsbanen så er det to pytter. Men i en øvingsbanen så bor det en frosk. Så en dag så skulle den frosken over øvingsbanen for å besøke noen frosker i den andre pytten. Så begynte den å gå. Går den da, så hører den. Det er tenk som kommer da, nærmere. Frosken snur seg, kikker. Fortere, livredd da. Og så kommer der tanksen helt inn på frosken. Og så sier tanksen: hva er du for en raring? Og da sier du så frosken som har pikken midt i panna. Revolvermagasinets vitsesider. NRK 0342 Oslo 3. Send inn din vits på bånd eller kassett. Fine premier hver uke. Her er denne ukens vinnervits. Ja, det hadde vært et flystyrt. Eneste overlevende fra denne flystyrten var i apekatt. Og det fantes ikke noe feidskriver eller noe som helst, så de satt ned i gruppe som skulle lære å kommunisere med denne apekatten. Og etter en stund da, så kom dagen da de skulle få svar på hvorfor det hadde vært flystyrt. Og det her regner seg jævlig dårlig på radio, altså, for det er så mye tegn. Jeg glemmer det. Nei. Jeg vil ikke fortelle noe mer.